velkommen hit, begge to. Hva tenker dere nå, når dere står foran den fine gjengen her? Jeg har mange gode spillere å velge fra. Wow! Jørgen, du av og til nervøs, eller finnes ikke det i ditt, din kropp? Well, the best word I can say, but I will describe this, was boom! Olav Arkt, tautrekking. Er det noe dere vil si til resten av gjengen nå før vi starter? You know the players are going to be up for that size of game. And then... It's a very erotic voice, by the way. Congratulations! Couldn't care less. Ok, Kara. Da vi klart til trekkamp. Her står tauet. Bak dere er det tre hestesko på hver deres stativ. Dra! What was this?